Da har vi både lyd og bilde. Ja. Vi snakket om at målingen burde være designet slik at i liten grad kan manipuleres. Og av og til så kan på en måte resultatet av målingen bli manipulert enten bevisst eller ubevisst. På et fergeleie i Møre og Romsdal så var det litt klage på at det var veldig mange gjenstående biler. Men så viste statistikken til MRF at det var egentlig ikke veldig mange. Mens de bilisterne som kom og skulle ta ferga opplevde det som at de nesten hver gang så sto det 8, 10, 15 biler som ikke kom med ferga. Når man da begynte å, og man fulgte jo da MRF eller Fjordenhet.no hadde statistikker over gjenstående biler på alle fergeleier for å følge med behovet for eventuell utskifting av trafikk. Når man da gikk inn i hvordan fergemannskapet telte gjenstående biler, så viste det seg at det lå en innebygd feil. De som jobbet på ferga telte gjenstående biler når alle var fylt opp, når hele ferga var full av biler. Så så de, ok, da var det 5 biler som sto igjen som ikke kom med. Så noterte de 5 i sin bok. Men ferga kunne være stua full 3-4 minutter før avgangen. Og i mellomtida så kom det kanskje 17 biler til. Helt i siste liten. Så målinga på det tidspunktet ferga var full av biler, og på det tidspunktet da ferga gikk fra kaia, det var to ulike mål. Som førte til at den statistikken som de hadde, skal ikke si den stemte eller ikke, den var riktige mål, målt på den måten det var gjort, men for de som kom tidsnok til fergetidspunktavgangen, de kom altså ikke med i statistikken hvis de kom etter at ferga var fullastet med bil. Og mange slike effekter kan man få når man måler. Det trenger ikke å være bevisst. I dette tilfellet så man at det kanskje var bevisst, fordi at hvis man skulle skifte til en større ferge, så er det slik at ansettelsesforholdet var sånn at de som var på den ferga, som da gikk enten var på Nordmøre eller Romsdal, i hvert fall nord i fylket, kanskje var flyttet ned til Sunnmøre, så var det lengre vei på jobb. De bodde nært ved fergeleiet og hadde interesse av at den ferga fortsatt gikk. Tekniske måleaspekter. Man må måle de aspekter ved prosessen som faktisk kan kontrolleres. Det var vi inne på. Men det kan også hende at vi ønsker å måle ting som vi ikke kan kontrollere for å få informasjon. Men i alle hovedsak så er jo måling i forhold til kvalitetsarbeid basert på at vi ønsker å påvirke prosessen slik at vi oppnår bedre mål. For enkelt med innspill til avslutningsmål som ikke kan relateres til prosessledelsen, det kan vi for så vidt være enige i. Mål må være korrekte, presise og nøyaktige, og ikke cirka. Og det har igjen sammenheng med hva vi måler. Forretningsmessige, objektive mål, rettidige, resultatorienterte. Er det mål som er knyttet til enkeltpersoner, eller er det knyttet til objektive situasjoner? Rettidige måler vi på rett tidspunkt, ref. Ferge-eksempelet. Og det må bety noe for kunden og for de som arbeider i prosessen. Folk som jobber i prosessen kan i mange tilfeller også være kunder, men de er interne kunder av deler av prosessen. Da er det hvordan vi måler, og da har vi jo slike mål som effektivitet, produktivitet, kvalitet, ja, impact på
påvirkning brukes også på, som en måleparameter, men i alle hovedsak så er det effektivitet, produktivitet og kvalitet av ulike arter som det er aktuelt å måle. Og så er det norske språket slik at vi har det samme ordet for to ulike typer effektivitet, altså effectiveness på engelsk og efficiency, som er to ulike ting. Effectiveness, hvordan måleffektivitet, det er altså effectiveness virkelig output i forhold til planlagt output. Det vi planlegger å få ut av det i forhold til det vi virkelig får. Det kaller vi effektivitet på norsk, engelsk effectiveness. Og det kan være relatert til ulike typer av kvalitetseffekt, kvalitetsnivå, antall, første sortering, servicenivå eller servicegrad, i hvor stor grad oppnår vi den kvaliteten vi har etterspurt i forhold til det som vi har planlagt å oppnå. Kvantitet er jo enklere å måle, vekt eller lengder eller så videre. Rettidighet, respons til ledetider, syklustider, hvor lang tid bruker vi i forhold til hvor lang tid vi har planlagt å bruke. Og kostprisforhold, enhetskostnader og så videre. Hvilke kostnader har vi i forhold til det vi har planlagt å bruke? Alt dette er en del av effektivitetsmålet. Det andre målet for effektivitet, som heter efficiency, det har å gjøre med hvordan ressursbrukene er i det vi utfører. Virkelig forbruk i forhold til planlagt forbruk, mens effectiveness var virkelig output i forhold til planlagt output. Så det er egentlig målet fra to ulike sider av prosessen. Her måler vi da input-siden, hvor godt vi leder prosessen, har betydning. Mulighet for å bruke ressurser effektiv, uten å være effektive. Det kan være slike ting som indirekte timeforbruk i forhold til direkte timeforbruk. Har vi store administrasjonskostnader knyttet til noe i forhold til det direkte timeforbruket og så videre. Utnyttelsesgrader på utstyr. Faktureringsgrad for firma som lever av å fakturere ut tjenester. I konsulentbransjen er typisk faktureringsgrad 60%. Det vil si at 60% av den tida konsulenter jobber, får de fakturert til en kunde. 40% får de ikke fakturert. Det er tid, men det er tid som den enkelte skal ha betalt for. Så en måte å få opp effektiviteten i et slikt selskap som lever av oppdragsvirksomhet som skal faktureres ut, det er å øke faktureringsgraden. Materialeffektivitet er en annen slik. Hvor effektivt bruker vi de materialer som vi har tilgjengelig? Produktiviteten, det har de fleste av oss en forestilling om. Hva er det? Har noe med hvor mye får vi ut av det vi produsere eller levere i forhold til det vi putter inn av ressurser. Output i forhold til input. Og så skiller vi av og til på forventet produktivitet og virkelig produktivitet. Det er jo denne som er. Og da er det mål på hvor mye vi får utført i forhold til et eller annet tall, antall tonn per arbeidstime. I gamle dager når de sveisa båtskrog, så visste de at
per time så kunne en arbeider sveise så og så mange meter med sveis langs en skuteside. Det var litt å regne ut hvor mange timer som var nødvendig. Omsetning per salgsinnsats. Jeg gikk på et salgskurs for mange år siden, og da fikk vi beskjed om at vi må sende ut 5 tilbud for å kunne få ett salg. Så bare ett av 5 tilbud som var sendt rundt, resulterte i salg, i gjennomsnitt. Telefonsalg, timer brukt i telefon, antall samtaler og så videre. Hvis vi laget et spørreskjema og sender ut til masse personer om et eller annet, hvor mange svar vil vi få? Noen som vil tippe på det? Hvis vi sender ut til 1000 personer, får vi 1000 svar? Nei, gjør vi sikkert ikke. Hva gjør de fleste av oss når vi får sånne spørreskjema? Hva? Ja, hvis det er på telefonen, ja, vi legger på. Eller vi kaster spørreskjema i søppelkassen. I gjennomsnitt så er det 850 personer som gjør akkurat det, men det er fortsatt 150 av de 1000 cirka som svarer. Så det er sånne erfaringstall som man har gjort seg. 15% av de som mottar slik vil svare. Hvis man tar en purring, så får man økt den prosenten og så videre. Produktivitet er viktig, så hvor mye ressurser må vi bruke for å oppnå et bestemt resultat. Kvalitetskostnader og kvalitetsbegrepet, der skiller vi ofte mellom cost of det som heter non-conformance og cost of conformance. Altså kostnader ved å skape konformitet, det vil si å skape produkt som blir godkjent og som sikrer at vi får produsert det på en måte som gjør at vi unngår å få feilproduksjon og slike ting. Mens cost of non-conformance betyr kostnaden vi har ved at våre prosesser er unøyaktig, uberegnelig og som lett fører til feilproduksjon eller feil leverte tjenester. Summen av det er da det som heter kvalitetskostnader. I litteraturen så er det noe som heter PAF-modellen, som skiller mellom prevention, forebygging, appraisal, vurdering, kvalifisering og failure, som da er feilkostnader. Og et bærende element i den PAF-modellen er at man skal balansere disse kostnadene og finne et optimum, slik at man skal ikke forebygge mer enn nødvendig. Man skal ikke vurdere og kvalifisere mer enn nødvendig. Det ligger implisitt i modellen at vi kan akseptere en viss feilkostnader. Det er noe som heter at vi skal lage det godt nok, men ikke best mulig. Det er i motstrid til den bærende idé bak total kvalitetsledelse, som har som idé at vi skal stadig søke etter forbedringer. Continuous improvement. Kontinuerlige forbedringer. Vi skal ikke søke etter det optimum, balansen mellom disse, for å få den aksepterte kvaliteten rimeligst nok, sier på en måte hovedprinsippet bak total kvalitetsledelse. Men i mange tilfeller så vil dette likevel være noe vi må vurdere og ta hensyn til. Men det som er viktig med PAF-modellen, det er at den da skiller ut ulike typer kvalitetskostnader, og
gir oss på en måte en forståelse av hva det de bidrar med i kvalitetsarbeidet. Det som da er forebyggende kvalitetskostnader er jo alle slike ting som vi gjør for å unngå at vi skal få feil. Det er de forebyggende aktiviteter og kostnaden knyttet til det å gjøre det riktig første gangen. Do it right the first time er en veldig viktig del innenfor alt som har med lean-filosofi å gjøre. Så oppbygging, implementering og vedlikehold av ledelsessystemet og alle forebyggende aktiviteter som må til for å sikre at vi gjør det riktig. Alle mulige vedlikeholdsprogram av tekniske anlegg er jo av den type forebyggende aktiviteter for å hindre at det oppstår feil. Så hvis NSB hadde hatt bedre forståelse for å bruke mer innsats på forebyggende aktiviteter, så ville vi i hatt færre tilfeller av stopp på linje av ulike årsaker. Snør det i Sarpsborg, så er Østfoldbanen stengt, for å si det enkelt. Forebyggende aktiviteter, det vil da kunne være avdekke krav og behov rundt produkter og tjenester, kvalitetsplanlegging, kvalitetssikring, inspeksjonsutstyr, utvikling, bygging, bruk, opplæring og trening er en viktig del av det. Sørge for at de personene som skal utføre arbeidet har den riktige kompetansen og den riktige kunnskapen. Det er typisk en slik forebyggende aktivitet. Den neste gruppen innenfor PAF-modellen er da det som heter vurderingskostnader. Kostnader knyttet til vurdering og oppfølging av leverandører og kunder. Produksjonssystemet vårt består jo av en del, foruten vår egen bedrift, så består det av masse kunder, underleverandører og så videre, til det som skal bli den ferdige tjeneste eller det ferdige produktet. Og da er det å sikre at de leverer riktig og etter avtalt kvalitet en viktig del av det. Og slike vurderingsaktiviteter handler da om det som vi kaller verifikasjon. Vi kontrollerer det vi mottar. Kostnaden ved å gjennomføre slike kontroller må vi også måle opp imot. Det som vi oppnår med det. Et norsk oljeselskap, ja, det heter Statoil, så vi kan si det. En av deres sine anlegg sa at vi kontrollerer ikke fakturer under 5000 kroner. De betaler vi. For kontrollen med slike fakturer koster mer enn en eventuell feilutbetaling. Så alle fakturer under 5000 går rett til betaling. For å sikre at kunder og underleverandører har den riktige kompetanse, så gjennomfører man av og til kvalitetsrevisjoner hos underleverandør, skal det være der. Kunden som undersøker slike, eller gjennomfører revisjoner. Da går vi inn til underleverandøren og sier, hvordan håndterer du den type forespørsler som du får hos oss? Hvilke kvalitetsprosedyrer har du for å utføre det, og så videre. Inspeksjoner er veldig mye knyttet til teknisk anlegg. Kalibrering, vedlikehold, testing på om det har oppstått ulike typer slitasje, sprekkdannelser, hva som helst. Og leverandørklassifisering, godkjenning, hører også inn under slike vurderingsaktiviteter. Prekvalifisering. Ofte så ser vi når man inviterer selskap til prekvalifisering. Da blir de selskapene som da blir prekvalifisert,
når lettere gjennom, for de er da kontrollert og fått et kvalitetsstempel på seg i forhold til aktuell leverandør, som gjør at det er enklere å velge slike. Og ofte så er det sånn at en del bedrifter sier at ingen får levere noe til oss uten først å være prekvalifisert. Det er en type vurderingsaktiviteter. Så er det da den kostnaden som kommer og som skyldes at det har oppstått feil. Interne feilkostnader og eksterne feilkostnader. Og da kommer jo alle de tingene som det er veldig stort fokus på i Lean. Det med å unngå sløsing, unngå omarbeiding og så videre. Skrap, produserer vi feil, må kjøre det på søpla, så koster det. Ny inspeksjon etter en feilretting, eventuell nedgradering av et kvalitetskriterium og gjennomføring av feilanalyser, for eksempel FMEA-analysen som vi snakket om sist. Altså tiltak for å avdekke årsaker til at noen av de feilene er oppstått for å forsøke å unngå dem. I tillegg til at dette koster, så er det jo også medførende tap av goodwill hos kundet. Vi mister litt av den tilliten vi har hvis vi i stor grad hvis vi produserer mye feil. Eksterne feilkostnader, det er jo da feil som oppdages før, som ikke oppdages før varen tjenesten er levert. Og som fører til at vi kanskje må levere på nytt. Det er knyttet til det. Reparasjon, service, garantikrav, klage, retur, ansvarsforhold, rettssaker, store kostnader. Et norsk flyselskap har jo i disse dager store problemer med feil på et bestemt fly, og får om den grunn en rekke garanti krav mot seg, klager og så videre. Diskutere forsikring eller erstatninger. Det er eksterne feilkostnader. Som er veldig dyrt, og på en måte hovedideen bak Lean er jo at disse skal man unngå. Og for så vidt også i totalkvalitetsledelse. Jeg var har et oppdrag en gang på en bedrift i prosessbedrift, ikke så veldig langt unna, hvor det viste seg at når en bestemt person hadde sommerferie, så ble kundeklagene på leveranse, de øka med 40%. Og det gikk på at det var et misforhold mellom vareleveranse og dokumentasjon. Så dokumentasjon, de papirer som fulgte med leveransen, stemte ikke med produktet. Og de hadde datasystem som rettet på dette, men de hadde da en person som hadde veldig god oversikt, og som sa til oss at og så har jeg et papir og så noterer på for å ha kontroll. Og da kunne han fange opp mye feil som oppstod i et unøyaktig og unøyaktig system, eller et system som var basert på unøyaktig registrering. Løsene var selvfølgelig ikke å nekte han å ta ferie, men måtte lære opp andre til samme. Så skal vi se litt på det som Oakland skriver om det viktige for å implementere en slik målemodell, og da kommer vi forsøkt tilbake til mye av det vi har snakket om. Igjen så må det gjennomføres en undersøkelse for å skape bevissthet om at det vi måler er det vi skal måle, og at også målingen må være nivådelt. Man måler ulike ting for ulike personer i organisasjonen. Og så er det ganske viktig at de som skal måles eller bli
kalle utsatt for måling, er med i implementeringsprosessen. Da skaper det et eierskap til målingen og en aksept og en litt sånn positiv holdning til det. Trygghet for at målingen ikke går ut over oss. Vi er jo slik sammensatt, vi mennesker, at det at vi blir passet på av ulike ting, altså målt, overvåket, opplever vi som en reduksjon av vår frihet, eller i alle fall vi ser at noen registrerer vår adferd og vår produksjon og vår ytelse, så føler vi det som en utrygghetsfaktor. Årsaker til at målesystemet kan feile, det er jo igjen en god del av det vi har snakket om, manglende operasjonalisering. Altså den som blir utsatt for måling, jeg ser ikke resultatet av det. Hva er da hensikten for meg? Spiller det ingen rolle? Jeg ser ikke poenget med det. Ytelsen ikke resultert til prosessen, altså jeg viser til eksempel her petroleumsbeskatningens effektivitet. Oljeselskap betaler ca. 85% skatt av sitt overskudd. Det betyr at om overskuddet blir litt redusert, så er det staten som lir mest av det. Staten taper 85% av den reduksjonen. Oljeselskapet selv taper bare 15%. Det kan igjen bety at det spiller ikke så stor rolle for selskapet om man har litt større utgifter, om man ansetter litt flere folk, om man betaler dem litt bedre, og så videre. Hva er innenfor og hva er utenfor prosessen? Må være klart, hvis ikke det, hvis man på en måte sier at ja, men du burde jo helst, det hører jo med dette også, så blir det skapt uklarheter. Forståelse av målet kan føre til at eller manglende forståelse kan føre til at målesystem ikke fungerer godt, og hvis det ikke er et godt nok skille mellom styring, kontroll og forbedring, så kan det. Frykt for å eksponere dårlig eller god ytelse, vi blir utsatt for overvåking som viser at nei, vi gjør kanskje ikke så god jobb. Nei, det er ikke behagelig å få vite det. Kostnaden i helsevesenet er jo i fokus, og man en del forskningsprosjekter har gått ut på hvor effektivt kan vi få en pasient gjennom systemet med, og innom de ulike stasjonene. Og det er ikke noe veldig stor jubel på det enkelte sykehus for å bli utsatt for en slik type undersøkelse. Og jeg tror nok også hvis vi på vår institusjon har fått sagt at nei, vi må undervise langt mer effektivt. Vi må ha flere forelesninger per uke, vi må gjøre slik og slik, og vi skal ha et firma nå til å overvåke dere og se hvor fort de får studentene gjennom systemet. Så det er ikke sikkert at jubelen vil ha stått i taket her heller. Igjen, måling og oppfølging kan da bli oppfattet som reduksjon av frihet, selvstyre, og for mange av målene måler interne forhold, som, og for få måler eksterne. Og igjen er det voice of the customer. Så hva betyr det for kunden? Det som til sjuende og sist er det viktige. Og all måling har da potensialet for større kontroll, som kan være ubehagelig og som vi frykter. Til slutt så skal vi da bare gå gjennom det som Oakland skriver om en sånn total kvalitetsledelsesbasert introduksjon eller implementasjon av et målesystem. Det er da en planleggingsdel som er i 6 steg, og så er det en implementeringsdel i 6 trinn. De er kort beskrevet i boka, så vi skal ikke
säga så mycket mer om det, men ska vi se nu. Det var något vi hoppade över här tror jag. Av og til har det en tendens til å hoppe over enkelte bilder, men før vi går på den introduksjonen så hører det med en slik struktur for ytelsesmålinger, slik Oakland beskriver det. Han beskriver det da i fire ulike nivåer, hvor vi måler på bedriftsnivå, hvor vi måler på prosessnivå, individnivå og så er det en gjennomgang og analyse til slutt. Og dette er beskrevet veldig detaljert i boka, så jeg skal ikke gå inn på det heller. Ikke noe poeng å kunne alle de detaljene. Men på det øverste nivået så skal man innføre i målinger som sikrer at man oppnår den strategien som er lagt for virksomheten. Så det er en overordnet bedriftsnivåmåling, og da kommer man bort i slike begrep som kritiske suksessfaktorer, som nøkkeltall i engelsk litteratur, så skiller man på key performance output og key performance indicators. Vi kaller begge deler på norsk for nøkkeltall. Omsetning per ansatt. Overskudd i forhold til omsetning, og så videre. Det er den type nøkkeltall. Et selskap som heter Norsk Data i sin tid hadde omsetning og omsetningsvekst og resultatvekst på mellom 30-50% i en årrekke. Og selv om andre sa vi burde gjøre noe annet, for nå kommer det ny teknologi, så sa ledelsen, se på tallene våre. Vi har omsetning og resultatvekst som er så stor at her går alt bra. Og så gjorde det en lang stund, men ikke. Til slutt så gikk det veldig lite bra. Så man kan se seg litt blind på slike kritiske suksessfaktorer og slike nøkkeltall. Men de er på bedriftsnivå. På prosessnivå så er det da ytelsesmåling av de ulike prosesser som er del av produksjon. På individnivå, da er det ytelsesmåling på det enkelte individet, og det kommer slike ting som det vi har snakket om, belønningssystemer inn. Har vi noen belønningssystemer som vil trekke i den og den retning, såkalt insentivsystemer. Og det siste nivået er da en gjennomgang og analyse av systemet for ytelsesmålinger. Hvilke kvalitetskostnader har det, selvevaluering, benchmarking, og så videre. ABC-analyser. I et kvalitetsaspekt så skal jo også systemet for ytelsesmålinger hele tiden være underlagt en kvalitetsrevisjon. Måler vi det vi er ute etter, får vi de resultater vi er interessert i. Vi ser om det neste vi kommer til da. Da kommer vi til implementasjon av ytelsesmålinger. Og det er da den siste biten om slike kvalitetsmålinger. Og igjen, god planlegging er viktig for alle slike introduksjoner og et godt bilde av nå-situasjonen, hvordan er situasjonen vår, hva er det vi trenger å forbedre oss på, først og fremst. Og til det så anbefales det ofte, eller gjennomføres det ofte, da en revisjon.
som vil kunne stille slike spørsmål der. Finnes et system for måling av ytelse? Effektivt kommunisert? Systemet systematisk, effektivt? Har organisasjonen forstått systemet? Og så videre. Er alle tilstrekkelig opplært og trent til å gjennomføre målingene? Dette er typiske spørsmål vi stiller oss før introduksjon av et slik revisjonssystem. Og da kommer vi til den TQM-baserte målingen som er i 12 steg og da gjennomføres etter at det er gjennomført en slik innledningsrevisjon. Og det er på en måte litt av det samme her, bare satt opp, litt oppsummert. Avdekk formålet med målingen, rapportering, styring, kontroll, forbedre ting. Og igjen, ting trenger ikke være dårlig fordi om det skal forbedres. Fordeling mellom individuelle gruppevise målinger. Målinger på ulike nivå, som vi snakket om. Gruppeprosess, delprosessrelaterte målinger. Og at vi virkelig måler prosessytelsen. Når det gjelder å designe selve prosessen, så må vi jo også, det er en annen del av det, må vi se på hvilke aktiviteter som er nødvendige for å gjennomføre den produksjonen eller den tjenesten. Og da er det i lean-filosofi viktig å ta bort alle ting som ikke gir verdi til prosessen. Planlegg og måle alle hovedelementene av ytelsen, ikke bare ett. Både tid, kostnad og produktivitet vil som regel være interessante. The voice of the customer er det som skal gjennomsyre, og som vi må passe på at det er at vi oppnår. Velg omhyggelige mål som kan brukes til å etablere standarder for ytelse, standards of excellence. Vi må relatere det vi måler til et eller annet, og vi skal lære å oppnå noe, og da må vi vite noe om hvordan er det, hva er normen for denne aktiviteten. Opplæring, trening er viktig for å kunne få brukt eller kunne få riktig kunnskap ut av målesystemet. Dette er alle planleggingsaktiviteter knyttet til målesystem. Og så er det da igjen seks punkt omkring selve implementeringen, hvordan vi innfører slike målesystem. Sikre deltakelse og involvering. Dette skal vi få til sammen. Gjennomføre kost-nytte-vurderinger av datagenerering. Velg de målene som har størst betydning. Vi trenger ikke ta med alt. Kost-nytte-vurdering går ut på hvor mye koster ting i forhold til hvor stor nytte har vi av det. Trenger vi å samle inn så mye data? Vi greier oss med, kanskje med enklere. Ta bryet med å spre målesystemet så vidt som mulig, ettersom effektiv beslutningstaking må baseres på målingen fra alle områder av forretningsdriften. Slike målesystem er da på en måte en viktig kommunikasjonssystem, slik at vi alle får vite noe om hvordan det går. Når Glamox målte sluttproduksjon hver uke av det som gikk på lager, så var det fantastisk interessant for alle. Vi var alle interessert i at vi øka litt i forhold til forrige uke. Og de siste tre. Det er ikke sikkert at vi kan finne tall for alle ting, men det kan også være verdt å vurdere slike ting som bedre arbeidsmiljø, altså det som vi kaller surrogatmål eller myke mål for områder der kvantifisering er vanskelig, forbedring av medarbeiders moral, eierskap. Dette er min jobb, dette er mitt produkt, dette er vi alle interessert i å få til sammen, som kan ha en del effekter. Ikke sikker på målet med å forlenge røykepauser, det er det vi vil
satse på. Fleksibilitet, målesystemet, hvordan det nå, må fange opp endringer i produksjon, i leveransen. Det må muliggjøre forbedringer. Det skal underlegges også kvalitetsbetraktninger, slik at vi sikrer at vi får det vi oppnår. Og så skal vi helst ha et mål som da, eller et system som da øker motivasjon. Vi skal gjøre det litt bedre neste gang. Små steg mot forbedring må vises. Disse gir energi til det videre arbeid. Slike målinger kan også da i sin tid brukes til å omfordele makt i organisasjonen. Når Janne Karlsson tok over SAS, så undersøkte han hvor lang tid bruker en flyvert eller flyvertinne på hver passasjer. Jo, så kom han fram til hver passasjer har i gjennomsnitt kontakt med en flyvert eller flyvertinne 23 sekunder på en flyreise. De 23 sekunder avgjør om den kunden velger SAS neste gang. Hvis det skal skje, så må flyverten få myndighet til å tilfredsstille kundens behov. Så hvis en kunde kom og sa at «Oi, nå ligger det igjen et viktig dokument på hotellet mitt», så fikk flyverten myndighet til å stoppe flyet, sende en taxi til hotellet, hente dokumentet og komme tilbake. Det skapte bråk i organisasjonen for en del mellomledere som da ble forbigått, og de kvalitetssikringsdokumentene man hadde ble ikke fulgt. Men det er et eksempel på at man målte ting og omfordelte makt for å oppnå the voice of the customer. Vel, det var i all hovedsak det som Auckland skriver omkring måling. Det er et komplisert område, vanskelig område, men det er nødvendig i alt kvalitetsarbeid. Det viktigste er altså å relatere det til kundebehov, the voice of the customer, og at vi har et prosessfokus, the voice of the process, som det kaller her. Være nøye med hvordan vi måler, hvorfor, hva vi måler, hvor vi måler og hvordan vi gjør det. Og ulike dimensjoner for måling, effektivitet, produktivitet og kvalitetsmål. Og så har vi snakket litt om oppbygging av et strukturert målesystem med ulike nivå. Nivå for bedriften, nivå for prosessen og nivå for individet. Og vi har snakket litt om ulike typer kvalitetskostnader i alle hovedsak. Kostnader for å sikre at vi opprettholder kvalitet, altså forebyggende aktiviteter, vurderingsaktiviteter og direkte feilkostnader. Og til slutt har vi da sett på den introduksjonen av en slik total kvalitetsbasert målesystem i de 12 trinna som Auckland beskriver. Og så er det jo slik at det er jo ikke på mange måter så er alt kvalitetsarbeid en form for sunn fornuft satt i system. Og de vil se når de kikker i litteraturen at man bruker litt ulike begrep, både innen ulike land og ulike forfattere. Så det er et ganske vidt område, men det som Auckland var ganske tidlig ute med å definere en del begrep, så stort sett så har hans sin betraktningsmåte hatt stor gjennomslagskraft på arbeidet i all industri og all servicevirksomhet. Da er klokka over til 11, så da slutter vi av. Takk for i dag. Det blir antagelig siste forelesninger jeg har, så da kommer alt tilbake neste fredag.